Danvik folkehøyskole bor det 130 elever under samme tak. Tor Arne er en litt spesiell elev. Han har gått på folkehøyskolen i 13 år. Ja, jeg har gått der i går med 13 år nå faktisk. Ulykkestall si. Neida. Ja, jeg begynte å gå her et år da, trivdes godt. Tok andre året. Så trivdes jeg med det, ble stipendiat. Så var det noen linjer jeg hadde lyst til å prøve, som jeg ikke hadde prøvd helt ennå. Så måtte jeg utforske det. Balla det på seg. Går da med 13 år nå. Alle linjene på skolen her da. TV vel favoritten her, det har gått flest ganger. Det det jeg går nå. Kjedeligst har gått, det vel forfatter. Der det jo bare dølle folk. Ja, tok det som et friår, kan du si. Ja, gutter. Vet du hva det hemmelige rommet i kjelleren her? Nå som jeg kan på se, eller? Jeg spiller biljardet her nå, så... Ja, det kult da. Ja, jeg prøver det. Ja, du kan det, sikkert. Takk. Når jeg går 13 år på folkehøyskole, så blir det en del fritid da. Så jeg har blitt ganske god i biljard. Jeg skal gjøre rent bord da, tror jeg. Ser sånn ut, gitt. Ja, da vant du da. Ja, hei. Gutta, skal vi ordne oss litt gratis brus i brusetmaten, eller? Ja. Ja, kom igjen da. Vi stopper en bastikk da. Touch me on the bottom, says I'm Mr. Roll. Har du ta cola her, eller? Ja, gjerne. Begge? Yes, så skal vi fikse dette. Ja, kom og to. Se. Vær så god, min herrer. Takk, takk. Tok 10 spenn til hver av meg. Ja, takk så. Kost deg, gutta. Ja, visst og lov, hallo. Folk vet hvem Tor Arne er, for å si det sånn. Jeg har nettopp rundet 2000 venner på Facebook. Og mange gode venner i år også. Der har jeg vært, der har jeg vært. Den rydd på, der har jeg vært. Der har jeg vært, der har jeg vært. Der har jeg vært. Hei Tor Arne, har du mulighet til å komme inn på kontoret mitt 2 minutter? Tarne, du vet, en del av jobben min som styrdirektor er å høre litt hva du har tenkt å gjøre videre nå etter Danvik. Ja, jeg har tenkt litt på den nye linja, den der kulturformidling og event. Jeg synes den høres ganske spennende ut. Åja, så du har tenkt enda et år på Danvik? Ja, jeg må ha et år å tenke på, vet du. Ja, du vet, du har jo hatt en del år her nå, og det gir jo mange yrkesmuligheter å ha vært på Danvik. Ja, det gjør det. Yrkesmuligheter. Det kommer flere av de, vet du, når det kommer flere linjer på skolen også. Ja, altså... Men studielånet, det er jo blitt nok så stort etter hvert. Ja, ja, men betaler du ikke på det før jeg i fast arbeid? Trives bra her. Ok. Ja, da gjenstår det bare å se hvordan valg han Tor Arne tar videre i sin karriere. Vi ønsker i hvert fall lykke til med nok et år med nye venner på Danvik Folkehøyskole. Nei, det går bra. Nei, det er fint.